Yeah. Da er det bærhøst 2022 på multetur inne i Ådalsskogen. Og da har jeg funnet så mye i dag. Ai, så mye du har funnet, sier alle sammen. Ja, jeg vet ikke om det er så mye. Hvis jeg sier det er 250 milliliter, så er det vel maks. Så, nei, jeg kan ikke ha noe skryt for dette her. Men, det er mer enn de som ikke har noe, ikke har noe. Og sånn er det. Og så er det voldsomt vindfall oppi her da, se her da. Etter høststormen i fjor. Og det er masse i området rundt her. Det er helt forferdelig. Men det er ikke min skog, så skal jeg bry meg. Nei. Men det er litt tungt å gå mange steder da. Jep, det var det.